da skal vi fordele så hårkur. Ikke bra, da. Da, vi her. Da skal vi fordele hårkur i håret. Okay. Bare still deg der sånn. Bare still deg sånn. Det er ikke sånn. Skal vi gjennom? Sånn så tar jeg på en fattelskjorte. Ja. Hva er det her minne her? Og så bare rett av. Du, den skyter som tar på meg. Oi, tar du ansiktet? Da kanskje sommer ut, jeg er ferdig. Da må jeg stekke noe.